vet det. De har ikke planer om å stenge ned, de kommer til å lande. Vi setter på fire løsninger. Kommer tilbake igjen hit etter hvert. Rett før rastrullet. Ta med seg portugiseren igjen. Kanskje de får en trippel Romeo. Har du vært på hele rullet med samtidig med rass eller andre ting du omfører? Nei. Ja. That's it for today. I hope you liked this video, and if you haven't done it yet, don't hesitate to subscribe to this YouTube channel. See you next time for a new awesome aviation video.